Da jeg ferdig med et videoprosjekt i videoeditor, og nå blir det faktisk laget fortløpende underveis, men hvis jeg vil ta en ekstra kopi, så trykker jeg på synkroniserte OneDrive, og så trykker jeg synkronisere nå. Og da lastes dette opp til OneDrive, og her ser du en progresjonsbar som viser hvordan det går. Men det vanlige, det jo at vi lager en filmfil av dette prosjektet. Og hvis du ønsker å lage en filmfil, så går du bort til høyre, oppe, og så velger du fullføre video. Der velger du nå hvilken kvalitet du vil ha på filmen. Jeg anbefaler på det sterkeste å alltid gå for den høyeste kvaliteten, nemlig høy, det som kalles 1080p, som HD-kvalitet. Så klikker jeg på eksporter. Og da må jeg fortelle datamaskinen hvor den skal lagre denne filen. Jeg velger å lagre den under videoer, og så kaller jeg den for videoeditor, og så trykker jeg på eksporter. Nå går det en del tid mens den eksporteres til en MPEG-4-fil, som videoformatet som kommer ut av videoeditor. Når den ferdig, så vil du få en forhåndsvisning på skjermen av hvordan det ferdige prosjektet ditt ser ut. Nå kan du ta denne filmfilen og distribuere den til de tjenestene som du ønsker å bruke den i. Hvis du student på Høgskolen i Østfold, så kan du nå levere denne her i Canvas, eller du kan lage en koblingslenke fra OneDrive og levere koblingslenken.